Din tur. Er det min tur? Dårlige venner podcast gjør dårlige venner reagerer. Vi er kommet til Belgia i våres Eurovision rabbit hole her. Vi har ikke sett noen Eurovision låter utenom det norske frem til i dag. Så ja. Vi har vi har pløyd gjennom noen låter her nå. Vi har slett oss gjennom noen låter vil jeg si. Ja, det har vi også gjort. Så, men det her tror jeg blir bra. Kevin De Bruyne er jo så fucking god at denne låta kommer til å rule. Det er jeg sikker på. Så god er han. Så god er han at Jeremy eller noe sånt, Makiese, Monsieur, Belgias forslag, skulle jeg si. Forslag? Ja, til vinner. Jeg prøvde å begge meg inn på her. Ja, sånn det. Ja. Nei, men altså, vi foreløpig, Moldova favoritt. Ja. Uten tvil, faktisk. En klar favoritt. Klar favoritt foran Estland og Ukraina. Det er en steike. Skal vi se hva Belgium holdt jeg på å si, kan gjøre med det? Hva de har å tilby. Belgium. Følger en story her da. Ja, direkte hørt på Medi Solomia. California-skilt på byen, spesielt. Spesielt. Oi, det sånn confession-bil. Kjære fader, jeg syndet. Ja, han kan hente deg, så kan du tilstå til jobben. Drive-by tilståing. Sometimes I lose, sometimes I fall, sometimes I do wrong. One day I'm cool, one day I'm cold. And I've been trying to escape my past, give up on the sadness that you left behind. I've been trying to erase my mind, you still like. Er det balladen Kevin De Bruyne ikke kan redde? Det er rett for at ikke han kan skru inn den her engang. Er det Belgias versjon av Bruno Mars? Vi har hatt Justin Bieber, her var jo... ja, hør nå stemmen, han høres jo nesten like ut. Nei, det? Synes jeg. Men synes ikke det? Nå må du være enig med meg. Du må jo få lov til å ha din mening. Nei, vi skal... Nei, du skal, får ikke lov til å ha din egen mening. Vi skal alltid... Nei, vi får ikke lov til å være uenige, vi skal jo være sammen om det her, faen heller. Nei. Sette meg foran... nei, greit, ok. Nei, men det er lov å synes det, for all del. Ok, men hva synes du om låta da? Inntil... Helt greit, det var bra at den fikk opp litt bit da, hvertfall. Men fremdeles synes jeg er litt kjedelig. Ja. Skal jeg såpass ærlig skal være. Mer bit trenger vi. Yes. Enda mer maskorama. Tror du han kristen? Det kan hende. Det skinner jo litt igjennom. Ja. Sånt.
Ja. Men det berget ikke låta for meg. Det berget ikke den for meg heller, du. Nei, jeg går litt inn i den balladegrøten her, selv om det var litt mer oppgitt da. Ja, jeg skulle til å si det. Den ikke den dårligste av de balladene vi har hatt med oss I dag, men fortsatt så mangler det noe for meg. Ja, enig oss, enig. Så Belgia. Ikke denne gang. Er det nednummer hjem? De vinner ikke. De vinner ikke. Nei, de har I hvert fall ikke vunnet mitt hjerte. Nei. Nei. Ok. Ok. Da kjører vi på videre, Mathis. Ja, det vi. Let's do it.